Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Fear 2. La oss fortsette. What? Skal jeg... Hva faen er det han gjør? Ja, det er et eller annet. Han gikk inn i lyset. Uff da. Skal jeg følge etter han alene da, eller? Skulle ikke gått inn i lyset. Han var for ung. Faen, altså. Jeg synes det var noe rart med den måten han gikk så jævlig sakte på bort til døra, eller porten der i forrige del, altså. Åja. Flere av de jævlene. Ja. Ok. Elsker det han gjør. Det er noen ganger det skjer sånne lydeffekter, og så ser jeg ikke noe. Men kanskje jeg kikker ikke, det er feil vei eller noe, jeg vet ikke. Den som har tjent noen penger på gitarskillsa sine i hvert fall. Medkit som ikke jeg trenger, jeg kan bruke en da, for så vidt. For jeg har fullt liv. Klø på beinet. Ok. Kunne ikke gå gjennom der. Ok, det er kanskje noe jeg må skyte. Er det lås? What the fuck? Går ikke noe å åpne her? Skal gjennom her selvfølgelig, men da får... Jeg så det var et eller annet der borte, men jeg... Ja. Samme av det. Hei. Kjør da. Ha! Bye bye. Jeg tror jeg kan drepe dem med vanlig skudd også, men den der funket jo veldig bra på de da. Da prøver jeg bare å drepe dem med vanlig... Ok. What the... Ja, tok ikke mange skudd for å drepe dem, faktisk. Nei, de var jo lett å ta, da. Nå er vi her, ja. Armor acquired. Men skal vi ut igjen her da, eller? Fan, de driver herjer noe jævlig her. Åh! Flytte på den her, kanskje, ja. Og
Begynner jeg å få litt ammunisjon her også. Opp der, kanskje? Nope. Da det gjennom der. Korona. Interference, my god. That was some bad guys. Ow. Bitch. Oh. Det er litt ammunisjon, ass. Fikk vi litt assault rifle ammo. Der ja. Finner flere vanlige soldater. Svær jævel. Oi. Oh. Da. Bare hoppa rett opp i lufta. Automatic shotgun. Ikke noe så veldig lyst på den, ass. Hvor mye ammo er det på den, da? Ja. Nei, vi satser på at jeg får noe mer assault rifle ammo. Svære dudene har haglet på seg. Må kanskje bli kvitt sniperen da. Jeg har ikke lyst til det, men... Åh! Kanskje jeg må velge haglet. Prøve den litt da. Opp all ammoen jeg kan. Det var her jeg kom fra. Pump station, ja. Jeez. Ikke spesielt god til å bruke hagla, kjenner jeg. Det var kleint. Det ser ut som jeg er nødt til å bli kvitt sniperen, altså. Må ha både en assault rifle og en hagle, tror jeg. Ja. Faen, jeg likte det så godt å ha sniperen nå. Den var veldig nice. Hva er det for noe? Hammerhead? Åja, nei. No, thank you.
går riktig vei. Helse, hva er det? Jeg trodde det sto en person der borte. Er det Keegan? Det Keegan, jo. Ikke begynne å skyte på meg nå, da. Keegan? Nei, han var jo her, jo. Oh. Ok. Det kult. Au! Gi meg lønn! Jeg vil bare la være i fred! I don't want a pistol. Yes. Spread out and search. Faen ikke du, ass. Veldig dumt sted for deg å hoppe ned. Hva er den lyden, da? Brenner jeg? Shotgun for the win. I do not want pistol. Splatsa det. Musikk. Puh! Bitch. Oh shit. Jeg må reloade. Ow. Give me your ammunition. Tror jeg skal gå gjennom her. Det var bare det jeg kom fra, egentlig. Jeg tror jeg skal ende opp der, men jeg må skru av elektrisiteten. Skal jeg bare skyte den? Nei. Jeg tror jeg må få skrudd av på et eller annet vis.
kommer oss ikke gjennom her. Kanskje vi bare skal gå bak her? Nei. Nei. Oi. Bare skudde på noe for å ta det, ja. Jo. Det var jo smart. Når jeg bare gjør sånn det, så var de deve. Sjekk som åpne, hva er det du har da? Laser? Skal jeg bytte ut med det, ja? Fuckings laser, jeg må i hvert fall prøve den. Om ikke jeg skal beholde den, så skal jeg i hvert fall prøve den. Jeg tror vi skal gjennom her, ja. Hello? Any bad guys? For det gikk så veldig i slow motion, ja. Kjenner. Faen, ass. Ok, da må vi løpe den gangen her, da. Spurt. Sånn. Ja. Den landa rett opp med, ass. Å nei, nei, jeg kikker ikke bak meg. Ja. Ha det. Fuck det. Her kommer det folk, vet du. Oh my! Det er veldig rar sikte på den, synes jeg. Oh! Jeez. Stakkars folk. Det var mange. Oh shit. Oh shit. Det svir nok noe så inn i satan. Ja, nå har vi fått prøvd den. Det måtte du stå relativt nærme for å kunne ta, da. Jeg tror vi skal bytte den med hagla igjen, jeg. Hva faen kom du fra? Asshole. Nå er det ikke noen flere medkits heller. Ja, vi finner vel en på veien, sikkert. Det var noe liv, der var det medkit, ja. Thank you, tror vi skal bruke dem en gang. Får vi fullt liv. Ok, kanskje vi skal ta avsluttet her. Tusen takk for at dere så på, folkens. Hvis dere gleder dere til å se mer Fear 2 på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video /livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.